Kjære startere, kjære sørlendinger. IK Start er en av Norges mest tradisjonsrike klubber. Det vet vi alle sammen som holder med klubben. Frivillige, supportere, partnere, ansatte, ledere og alle andre med hjerte for klubben. Vi har stått sammen i vanskelige tider og i gode tider. I generasjoner etter generasjoner siden frigjøringsåret i 1905 har vi samlet folket. Klubbens historie reflekterer livet som helhet. Det er bølgedaler og topper, opprykk og nedrykk, seriegull og bitre semifinaletap i cupen. Sammen med folket har vi alltid kommet oss gjennom de største stormene. Nå befinner vi oss alle i en stor storm og har vært inne i den en god stund. Her på Sparebanken Sør Arena skulle det vært fotballkamper nå, det skulle vært breddeaktiviteter, det skulle vært samhold og glede. Barn og voksne på tvers av kulturelle og sosiale forskjeller skal samles. Samles for glede og spenning. Samles for skuffelsen. Samles for å stå opp igjen og gå på neste kamp. Akkurat nå er det dessverre mange i samme båt. Vårt kjære og lokale næringsliv har det veldig vanskelig. Alle våre medlemmer, supportere og andre med hjerte for klubben. Hjelp dem som heier på oss. Støtt opp om det lokale næringslivet. Støtt opp om alle våre fantastiske samarbeidspartnere som har stått ved vår side, i gode og i vanskelige tider. Ved å konsekvent benytte seg av det lokale næringslivet, våre samarbeidspartnere, vil du også hjelpe idrettsklubben, nå og i fremtiden. Vi skal igjen vinne og tape sammen. Vi skal igjen se naboen herje på banen. Vi skal igjen få friheten tilbake. Sammen for Sørlandet, heia Start!